Bokstaven S. Kanskje den mest brukte bokstaven å begynne egen navn med. Ja, jeg vil jo kunne påstå at jo mer noe blir brukt, jo kjedeligere blir det. Men det gjelder jo ikke når vi skal snakke om artister som begynner på S. For musikken har fint lite å gjøre med artistens navn. Eller... Ja, velkommen til Frodes kjedelige språkspalte, for det her er den verste starten på en episode av Lars og Frode snakker om musikk noensinne. Nå kan jeg bare gå oppover. Takk for at du hører på oss. Vi har ikke mulighet til å spille musikken vi snakker om, men i hver episodebeskrivelse vil du finne en link til spillelista i Spotify og Tidal, der du kan høre musikken. Mitt navn er Frode Fossvold Gjørum, og med meg så har jeg Lars Berg Holtan som vanlig. Jeg har ikke skrevet noe intro til at vi skal snakke sammen nå, men jeg lurer på, er du like dårlig forberedt som meg til denne episoden her? Ja, Frode, det er jeg. Nå er vi litt sånn som 15 år gamle jenter som skal opp til eksamen. Nå slåss vi om å være... Jeg er så dårlig forberedt, jeg kan ingenting. Hei, jeg har ikke lest noen ting, fikk ikke sove i natten, jeg leste i hvert fall ikke. Litt sånn jeg følger meg. Men vi glir vel av gårde på god gammel rutine nå, gjør vi ikke det? Har vi blitt de der, Frode, som ikke lenger trenger å forberede oss, bare glir? Nei, det har vi ikke. Vi får se om vi lander det. Jeg frykter den greien der, at man begynner bare å belegge seg bak på løyrebæra, og yes, her kan jeg kan gjøre i søvne, vet du, ikke noe problem. Som en sånn god gammeldags radiostjerne som bare møter opp og, ja, skal bare, ja, da setter vi i gang. Eller så Ingebjørg Bratland her snakket om at hun trengte ikke å varme opp, og hun sa, hun tok seg et par IFA, eller det var Odd Nordstoga som sa det, hun tok seg et par IFA, spratt opp det, og så var det Og så var det klart å begynne å synge. Og så har jeg hørt Ingebjørg Bratland syng, så høres det helt, helt sjukt ut. Hva er det du sier? Nå ble jeg, det var, når jeg reagerte med både sjokk og vantro, det der var en, den der skjønte jeg ikke noe, faktisk. Nei, det skal jo ikke gå an. For dem som har prøvd å synge litt i rang, og så vet du at hvis du skal synge flere dager på rad på en turné, for eksempel, da må du jo varme opp. Ja, hallo. Det er kjedelig, ja. Kjempekjedelig å varme opp, men du må jo det. Det er som å spille fotballkamp, du må jo varme opp for det, ellers så brekker du jo alt som er. Du får strekk. Du får strekk, ja. Vegard Heggem, du burde varme opp mer. Det kan du ta med deg nå. Når han skal, eller har han solgt laksegården sin oppe i Orkla her. Så da er det slutt på å gjøre seg rik på tyskere og sånne som kommer for å betale masse penger for å fiske laks. Sånn som du, Lars, for du er jo en rik tysker. Jeg er en rik tysker som reiser rundt og fisker laks. Det er helt rett. Hallo, vi gets. Spania, og ikke laks. Nei, jeg håper at du som lytter og setter pris på litt sånn tullprat til å begynne med. Ikke bare kommer hit for hardcore fakta og facts om musikk. Vi har jo det også. Om ikke riktig facts, så har vi noen facts og liksom ord og ting. Vi skal snakke musikk. Men vi skal jo snakke om de... Nei, vi skal ikke snakke om de beste artisterne på S, Lars. Nei. Vi skal snakke om artister på S. For det har jo sånn at når man er i episode 50, som er i dag, og hvor er applausen? Der er applausen. Tusen takk til dere som er her. Det er episode 50 i dag. Vi har jo gjort noen episoder. Vi har jo snakket om ganske mange artister på S allerede, og vi skal vel ikke dra frem dem i dag i så stor grad, Lars? Nei, for det, nå, vi kjenner jo litt på, det kan vi være ærlige på til dere lyttere, at vi kjenner jo litt på det at alle de episodene vi har hatt, så har vi jo pratet om mye musikk, og så har vi litt forskjellig tagning på hver episode selvfølgelig. Men så plutselig, så når vi nå skulle ha S, så ble det jo sånn at, ok, det var jo fort en 7-8-10 der, som er favoritt der av meg på S, som jeg ikke kan snakke om, fordi jeg har snakket så mye om de før, og det vet jeg gjelder for deg og Frode, for vi prøver jo å ikke gjenta, vi gjentar oss selv veldig mye, det vet vi, men vi prøver å ikke gjenta oss selv unødvendig mye, er vel det vi prøver å si da. Ja, men skal vi si litt om artister som ikke tar med i dag, som vi kanskje ville ha hatt med ellers? Hvis du har noen som bare ramser litt. Jeg kan jo, vi har jo snakket, jeg har snakket mye om Simon før, de ville jo vært en helt åpenbar kandidat selvfølgelig. Du og jeg har snakket om Smashing Pumpkins. Yes. Vi skal jo ikke mer enn en episode siden, så snakket jeg en del om Soundgarden, som jeg jo er veldig, veldig,
veldig glad i. Da snakket vi også om Smashing Pumpkins. Det gjorde vi. Sivert Høyem, for jeg, og der skal vi prate litt om det, for jeg mener jo også at de med fornavn på S kan få lov å bli med her. Kontroversielt. Det er veldig kontroversielt. Stone Temple Pilot, Snoop Dogg, Svade, Superfamily har jeg jo snakket en del om, og de fortjener alt vi har sagt. Scambanked og Spider God har vi jo snakket en del om, sånn at de er jo absolutt favoritter av meg på S, men nå tenkte jeg at det var kanskje på tide å trekke noen andre fram i lyset. Ja, og jeg kunne nevne Soilwork som jeg snakket om før, Sweden har jeg snakket mye om før, ja, Spider God, masse flere. Så vi skal ikke snakke om dem i dag. Så at vi synes kanskje det er for drøyt å si de beste artisterne på S i dag, og spørsmålet om vi burde si det i det hele tatt, som jeg har nevnt i forrige episode, så handler det litt om å være liksom bare, hæ, mener du det at det er det beste? For det er så morsomt med musikkfolk som trigger på at de er bedre enn dem og sånne ting. Det er jo ikke sånn det fungerer. Men for oss, det blir jo veldig subjektivt. Men i dag føler jeg at, ja, det her er, vi skal ha tre artister hver. Det her er tre veldig gode artister som vi har lyst til å trekke fram, som vi ikke har snakket så mye om før, i hvert fall i stor grad. Og så foreslår jeg at episoden heter Lars og Frode snakker om noen artister på bokstaven S. Det er randomisert. Og det er ikke for å snakke ned de vi skal snakke om, for de er dritbra. Jeg har sett listene, jeg. Dritbra. Men, nei, da, ja. Vi kjører på. Og da må vi få vår kjære venn inn her og si nummer tre. Da begynner du, Lars, som vanlig. Og vi begynner i det golde nord. Ikke for at bandet er fra nord, men navnet Sibir. Og de har jeg, for de som husker godt, nevnt før, altså. Men da har jeg bare nevnt i en slags liten bisetning, innbiller jeg meg. Jeg har så dårlig hukommelse, ja. Så noen får komme og arrestere meg på det. Du har det. Ja. Men jeg er så glad i de, og ifølge sosiale medier så er nå Sibir i studio, så derfor så er det også litt Lars og Frode snakker om aktuelle band på S, som denne episoden kan hete. For de har nemlig kommet med to album fra før, 2016 og 2019. Det er Sibir i 2016 og Ropes i 2019, og om ikke navnet til nå har avslørt det, så er dette litt sånn sinna metallgutter da. Dette er hardt, gromsevokal, tunge riff, men melodiøst og litt symfonisk, akkurat sånn denne metallen skal være. Det er veldig tidsriktig, uansett hvem tidsalder du er fra, føler jeg. Det bare glir. Men det er det. Det glir altså som smør i ørene mine. Det er ikke så ofte jeg har smør i ørene, men når jeg først har det, så glir det godt. Og, for jeg er ingen sånn veldig metallfyr egentlig, men jeg har lært meg å høre på en del mer tung musikk, deriblandt Sibir. Og det jeg tenker med Sibir, det er såpass umiddelbart, det treffer jeg så godt i rockefoten. Jeg vil kalle det en ganske god inngang for deg som er glad i rock, og kanskje litt hard rock, og kanskje har flørtet litt med hardcore, eller litt rask punk, altså litt sånn hardere enn den litt sånn vanlige rocken. Jeg tror dette her kan være en veldig god inngang i å teste seg litt inn mot den hardere metallen, for det er på en måte hardt, men likevel litt ømt, synes jeg. Og jeg har jo nevnt det før, fordi at på Måkeskrik i 2018, så var jeg og vår felles venn Øyvind Gilje, nå Øyvind Lund Gilje, vi var jo da for å se på alle disse bandene der nede i Kristiansands vakre skjærgård, sol, sommer, øl, og vi gledet oss så mye til Korrupt, for de synes vi hørte så kul ut på plate. Og Korrupt har jeg snakket mye om. Hei, Korrupt, dere er så gode. Men i 2018, da synes vi faktisk at Sibir
løftet taket litt ekstra på konsertscenen. Enda når jeg hadde hørt på det i forkant, så syntes jeg Korrupt var best, og så kom jeg ut av Måkeskrik og tenkte, fy fela de der gutta i Sibir, for han der vokalisten, Jimmy Nymoen, han synger så fett, og så han altså sånn italiensk fotballspiller kjekk, og så flørter han sånn deilig med publikum, mellom poginga, står der med det lange håret sitt, og bare rister på det huet, mens han ser opp og gliser og får selv de tatoverte mannehjertene til meg i Øyvind til å smelte som en iskrem i sola der vi sto. Så jeg må bare si Sibir live er veldig, veldig, veldig bra. Sibir på plate er veldig, veldig, veldig bra. Det kommer noe nytt nå, og jeg er jo glad i å prate om norsk musikk, gjerne norsk ny musikk også. Så jeg slår et slag for Sibir, og før folk blir irritert på Google-vennligheten, så er det en grunn til at jeg sier Sibir, for det er to i-er på slutten her, så da går det an å få ganske gode treff på Google-maskina di når du skal søke det opp. Jeg husker jo at du har snakket om dem før, for da fikk jeg anledning til å si at ja, Facebook-venn med Jimmy Nymoen fra før, for at han spilte et band i Trondheim som heter Jack Dalton, som også var veldig bra. Før han stakk til Oslo og ble sånn kjekkass med sånn, sånn type band. Ja, altså, en sånn type band. De er vel fem, det er veldig klassisk oppsetning, der det er et par gitarer, en bass, en trommis og en vokalist, og det er altså så, det er veldig, veldig, jeg skal ikke si kjedelig, men det er liksom det utfordrer egentlig ikke så mye, det er bare så jækla bra i de rammene de er. Mm. Ja, det er en veldig sånn solid jeg vet ikke, sjanger tror jeg, vet ikke om du skal kalle det det heller, men det er bare at det er veldig solid, veldig godt håndverk hele veien, på en måte. Jeg har ikke hørt like mye på det som det, tror jeg, men et sånn ordentlig sånn kvalitetsband. Når jeg tenker på navnet Sibir, så tenker jeg kvalitet. Rett og slett. Å, det skal de ha. Det var gøy. Ja. Så Jimmy fra Engerdal, han gjør seg på en scene, og det, han var vel det. Jeg skal ikke si, han, resten av bandet, Jack Dalton, da, han var også veldig bra, men han var en veldig, veldig god frontfigur. Jeg kan tenke på at han har utviklet seg mer og mer gjennom året. Dette er jo 10-12 år siden jeg snakker om. Du kjenner liksom alle, du, Frode. Nei, det gjør jeg absolutt ikke. Men når du roter borti litt av musikermiljøet, så blir man, det er jo ikke så veldig mange av dem, egentlig. I Trondheim, vet du, har jeg snakket om før, tror jeg, i hvert fall i Trondheim, så er det et veldig lite musikermiljø, men det, der er det rockefolka, og så er det hiphopfolka, og så er det jazzfolka, og så er det de klassiske folka, og de mikser ikke veldig, men liksom av og til kanskje her og der. Ja. Så veldig klikkete gjeng var det. Aner ikke hvordan det er noe lenger, for at nå er det lenge siden jeg har vært i det miljøet, men det var liksom interessant å komme som tilflytter her i 2009, vel? Og ja, sånn klikk her. Greit! Og jeg kom i forbø, ikke sant? Der alle var venner, og med det, nesten i hvert fall. Det var liksom litt annen greie. Men trivelige folk, alle sammen. Ja, men det var bra start. Også ganske anonymt, vil jeg si. Sånn i forhold til kjennskap og kommersiell bredde. Ja, det er få de opp og fram, folkens. Hør på Sibir. Du, jeg skal begynne i det litt mer ukjente her også, og jeg lover at det slutter å være ukjent fra nummer to og utover. Jeg har lyst til å dra fram det flotte, flotte bandet Superdrag, som er fra Knoxville, Tennessee, United States of America, som spiller nydelig, nydelig powerpop, alternativ rock. Ja, du skjønner hva jeg mener, liksom føssa poprock. De ble dannet i 1992, og de har mest kjent for en hit som heter Sucked Out. Du har sikkert hørt den på radioen uten at du visste det var dem, i hvert fall hvis du har hørt den litt på P13. Som har sagt at feeling! Jeg hørte den akkurat, og ja, den sangen, ja, tenkte jeg. Jeg klarte igjen inn. Men jeg har og det var i 1996, han fikk en sånn liten hit der, men jeg har mest forhold til dem fra albumet Head Trip in Every Key fra 1998, som jeg da molhørd på i 1998, da jeg kom til Bø,
som vi har snakket om mange ganger, det var den tiden der, da begynte virkelig musikkinteressen min å dra seg til ordentlig. Det er jo noe med at man blir utsatt for mye musikk også. Men da var jeg også mett inn i den Weezer-greia på det hardeste. Og det er jo en grunn til at Superdrag havna inn i den malstrømmen der, så sagt, fordi at de er jo akkurat i ytterkanten av det Weezer holdt på med på den tiden. Mye fussa gitarer, mye sterk fokus på melodi, og da havner du i Weezer-draget. Eller i Super-draget. For å si det sånn, de har så utrolig mange forskjellige, deilige, gode melodier og låter, og jeg innså at jeg har hørt alt for lite på dem i de siste årene, og at jeg kanskje ikke har tatt innover med hele diskografien deres ordentlig. Men det er, for meg er de en sånn type band som er selv essensen av, og hvis du ikke skal høre på Weezer, eller de mer kjente band, hvis du har lyst til å lære mer om powerpop, hør mer alternativ gitarpop-rock fra slutten av 90-tallet der, begynnelsen av 2000-tallet, litt sånn Nada Surf, som jeg snakket en del om, da ta deg en tur innom Superdrag, for da får du hele den, og det er ikke superkommerskt heller, det er sånn at det er akkurat sånn litt småsurt, litt skurrete her og der, nok støy på gitarene, nok til at det ikke blir for polert, men det er polert nok til at liksom, yes, det her fanger jeg. Så de havner vel kanskje litt sånn mett imellom alt mulig. De nådde jo aldri noen sånn stor kommersiell mainstream suksess, men de har en viss kultstatus, og mye lojale fans ute her ennå. Og han, vokalisten John Davis, han har jo slitt litt med alkoholisme, har jeg skjønt i senere år, men han startet også et band som heter The Lease of Memory, som er litt mer sånn psykedelisk alternativ rock, som jo er bra, men som jeg har nevnt før, at jeg er ikke så glad i psykedelia. Og Superdrag kan vispe innom litt psykedeliske elementer av og til, men stort sett så er det innenfor powerpop-aktig musikk. Superdrag, godt alternativ å komme seg inn i og bli kjent med, hvis du ikke har hørt om dem før. Og det var, jeg tror det var mye band som het noe med Super på den tiden. Vi har jo ikke tatt opp Supergrass, det er en annen for ikke. Supergrass er jo noen klassisk band som kunne vært med i dag, men som ikke er med. Det her har ikke du hørt før, Lars, det er jeg ganske sikker på. Nei, jeg var midt i hostinga. Det er helt, helt, helt sant. Jeg har ikke hørt det før, Frode. Og det er jo en gjenganger det her. Frode prater om et band, jeg sitter og nikker og smiler med, og har ikke hørt om det, fordi at Frode er så god til å dra fram ting som ingen har hørt om før. Ja, og ingen kommer til å høre igjen. Men vi skal ha en episode en gang der det er topp 10 tips jeg har fått av Frode, som jeg har nå begynt å lytte på til vanlig. Det skal være en monolog der jeg bare drar fra masse rart som Frode har lært meg i løpet av 50 episoder. Det gleder jeg meg, så skal jeg bare holde kjeft og høre på og kose meg at den formidlingen nådd gjennom en person i hvert fall. Helt rett. Men du selger det godt inn som alltid, og det er jo ingen tvil om at jeg skal sjekke ut Superdrag, for dette hørtes jo veldig, veldig trivelig ut. Ja. Headtrip in Every Key, det mener jeg alle bør gå inn og høre på Do the Vampire og helt tatt. Skikkelig, skikkelig godt album. Kosealbum. Ja, det er jo ingenting som er bedre, og nå er vi jo snart inne i kosetida på året, så det er jo bare å kose seg. Ja, og jeg tror vår faste lytter Erlend og Klever Ås kjente å like at jeg dro frem det her, uten at jeg er sikker. Vi hadde ganske matchende smak akkurat i 1998, og har det ennå, har jeg sett. Så det er hyggelig. Det er ikke bare dine kjentfolk som hører på Raga Rockers og de lille oss. Jeg ser jo at Erlend og jeg, uten å ha møtt hverandre, vi krøsser jo stadig vekk der. Vi er som en enegga tvillinger. Du, kan det være at Erlend er et amalgam av deg og meg? Oi, oi, oi. Nå snakker du godt. Det er godt snakk. Jeg vet ikke om det er et kompliment, Erlend. Vi går videre. Nummer 2.
Nummer to, og nå skal jeg dykke litt ned I det litt obskure, tror jeg. Men det en del av et større kollektiv som jeg har snakket om før da. Eller de samme personene som går igjen. Jeg skal til et band som heter Snøskred. Eller het Snøskred. Veldig vanskelig å vite. De kom med plate I 2012 og 2016. Men de sånn plutselig så kan de dukke opp igjen da. De norske, de fra Trondheim, de fra dette jazzmiljøet. Og på første plata, White Out, og det jo gøy å hete Snøskred og gi ut plata White Out, så var det jo Anja Laudal, Hans Hulbekmo, Heida Karine, Johannesdotter og Lars-Ove Fossheim blant annet, som jo også å finne I Broen, de finnes I Moskus, de finnes litt sånn alle veier, og jo en gjeng som usannsynlig dyktige. Og de en sånn kollektivt ting, så plutselig de dukker opp I forskjellige konstellasjoner og gir ut musikk. Et album eller to album under det navnet, og så heter de plutselig noe annet, og så har de fått med seg to nye. Det som skjedde på andre plata Empty House var jo at da var det bare Lars-Ove Fossheim igjen fra originalbesetningen, og så var det tre andre. Og da bytta de også litt ham. Så nå skal jeg prøve å forklare det, for det Snøskred litt gøy. De startet nok egentlig mer jassa under navnet The Avalanche, men så tror jeg det ble noe trøbbel med at det jo noen andre band der ute som heter Avalanche. Så bytta de da navn til Snøskred, men det første Snøskred-plata, det shoegaze, litt jassete, støyrockete, opplegg som jeg falt utrolig mye for. Jeg synes det utrolig fett. Det så lekent, det så overskudd, det så, om ikke nyskapende, så det bare en sånn der ungdommelig energi over hele greia som får deg til å bare sitte og smile. Du sitter bare, uansett hvor du hører på det, og smiler, for dette så gøyalt og lekent, og hver eneste melodi bare litt sånn som jeg har snakket om disse her folka før, det bare hopper og spretter litt av gårde, men så det likevel en helt tydelig plan. Det kommer seg fra A til Å, og det helt fantastisk. Jeg kan jo skrive, nå har jeg finnet opp en anmeldelse her, og der står det fra adressavisa selvfølgelig. Debutanten Snøskred et band med en nådegave, en sjelden kombinasjon av lekenhet, temperament, detaljblikk og gjennomføringsevne. Og det må jeg underskrive veldig på. Men så kommer andre plata Empty House, da en del folk har sluttet og en del nye har kommet til, og da de litt mer over på en mer sånn klassisk indie-pop-reise. Det tas litt mer ned. Tenk litt mer, kanskje plutselig så hører du Kings of Convenience midt inni der, og en del sånne referanser I stedet. Og det fortsatt helt nydelig, men det på en måte samme navnet, men ganske så annerledes, og det liker jeg også at du fortsetter å gi ut under samme navnet, men for andre inneholder ganske mye. Men alltid, uansett, rytmisk. Jeg tenker, skal jeg danse? Skal jeg danse? Eller skal jeg bare sitte her og smile og gynge litt? Den flytende konstellasjonen jo som musikken, dette flyter, det drømmene, jeg reiser, det litt sånn uklare linjer, men likevel et klart mål. Det vellyd, og jeg kan bare anbefale alle å sjekke ut Snøskred, og de to platene Whiteout og Empty House. Jeg tror jeg holder Whiteout som favoritten. Jeg ikke helt sikker, men jeg tror det. Jeg liker den shoegazete støyrock-tagningen noe bedre enn indie-poppen, men likevel to prima plater. Og så det bare å håpe at det kommer ut nye album under dette navnet, men samtidig, sjekk opp hvert enkelt medlem og se hvilke andre prosjekter det med I, så finner du gull nesten under hver eneste stein, altså. Så ja, da de var vel I det jazzmiljøet I Trondheim da, som ikke klikket som resten der, Frode. Så Ja, det jeg ville vel si at Snøskred vel en av dem som altså av dem som I skjæringspunktet, for at veldig mange jazzfolk I Trondheim jo også dott innom rocken. Du kan jo tenke på noen Highways & Kite folk, for eksempel. Det jo jazzfolk som ble rock, som ble pop. Så at der nok overgangen litt glidende, vil jeg tro. Ja. Og jeg har menet at jeg har sett dem som Avalanche I sin tid også.
Det skal du ikke se bort fra. Jeg vet at jeg har vært innom studiet til han Klas der en gang i en annen sammenheng med noe greier. Og lenka her til High as a Kite, når du først tok opp det, er jo det bandet Your Headlights Are On, som ja, vi også har nevnt før, der High as a Kite-vokalist var vokalist foran nesten da hele Snøskred-ensemblet, så det er mange bindinger fra Trondheim altså. Ja, det er helt riktig. Og fantastisk flinke folk, og jeg er helt enig med deg, hva du sier om bandet. Jeg skjønner med jeg tror kanskje du har hørt enda mer på dem. Men, og en label da, som jeg kjenner veldig godt, White Factory, som veldig, veldig mange bra Trondheims-band er på. Og som en par til stykker som jeg kjenner kanskje litt for godt. Jeg har anmeldt noen plater litt sånn, ja, ok, jeg kan vel anmelde da, men kjenner jo, ja, ok, greit, jeg kan gjøre det. Så jeg har faktisk vært utenfor Old Trafford. Jeg er Liverpool-supporter. Jeg har vært utenfor Old Trafford med Stian, som har holdt på med Riot Factory. Han er en stor United-fan. Vi var i England med... her er en lang historie, men det er noe som heter Trondheim Calling i Trondheim, som er en slags mini-bylarm for, ikke bare for trønderske artister, men for å løfte fram trøndersk musikk i hovedsakelig og bransje. Og jeg jobbet i kulturenheten for da, som jeg snakket om nå nettopp, 12-13 år siden. Og da ble jeg satt og var med når det var en liten sånn gjeng som skulle til Manchester for å sjekke ut hva gjorde man der for å løfte Manchester, hva har man gjort der gjennom alle årene. Ah. Og da var jeg liksom med en sånn offisiell kommunemann og skulle skrive litt rapport og sånn etterpå hvordan det gikk. For de skulle få støtte og gode greier. Der ble blant annet Stian var med i den gruppa der da. Det var kjempeartig å være og dra på klubb i Manchester og se rockefolk og hvordan det fungerer. Ja, det tror jeg på. Og ja, jeg kan vel bli med til Old Trafford og stå utenfor der. Greit. Og la meg si det sånn, jeg har aldri vært på Anfield, som er Liverpool sin arena. Og på den tida der, så var vel fortsatt Manchester United et lokomotiv i engelsk fotball, men fra da til nå så har jo tables turned. For jeg tenkte Liverpool, hadde dere skulle dratt over på 70-tallet, så kunne dere jo sett hva gjorde vi på 60-tallet for å få opp disse gode bandene. Men det snudde jo litt da mot 2010, men nå har kanskje det snudd igjen, hva vet jeg. Ja, nei, det tror ikke vi skal gå inn på det hele tatt. Wow. Vi lar den ligge der, men det var i hvert fall min lille historie om at altså den miljøet i Trondheim er lite, men et av utrolig mange bra band, og alt for få som hører på Snøskred, skjer det. 77 stykker hører månedlig på Snøskred på Spotify. Det er jo latterlig. Det er latterlig, så da kan jeg si fra Sørlandet, nå er ikke Snøskred på Sørlandet, i hvert fall ikke her jeg bor, det vanligste, men fra Sørlandet med lov, hør på Snøskred, folkens, for det fortjener de virkelig. Så at jeg dro opp et så smalt band, det hadde jeg ikke tenkt. Nei, men supert. Da hopper vi, for at vi skal komme oss videre, hopper vi videre til min nummer to, og det er også i en helt annen liga på alle vis. Alle vis. Ja, vi skal til The Boss. Vi må til Bruce Springsteen. Springsteen heter han. Bruce Springsteen. Og jeg vet ikke, jeg vet Lars. Ingen av oss to er store eksperter på Bruce Springsteen. Nei. Jeg skal late som at jeg skal sitte her og fortelle dere om karrieren til Bruce Springsteen, hva han har gjort, hva han har fått til. Nei, det kan jeg ikke snakke om. Men det går ikke an å snakke om artister på S uten å komme innom Bruce Springsteen, som har et etternavn som begynner på S, og det er det man sorterer etter egentlig. Bruce Springsteen. Og så heter den jo Bruce, så han ville jo stått på B da, og hvis han stod under The Boss. Så. Nei, men vi må jo løfte fram Bruce Springsteen. Og jeg med min lille kunnskap om Bruce Springsteen, som jeg drar frem, hva jeg tenker er om Bruce Springsteen, og hvorfor han er så stor og så spesiell. Og da må jeg må jo først gå tilbake til 80-tallet, der da kom med det der, det er jo ikke mest utskjelte albumet hans, Born in the USA, men det er jo ikke liksom det som kritikerne drar frem når de skal dra frem Bruce Springsteen på sitt beste. Men det er jo det kommersielle gjennombruddet, så det holder
Fordi at det sto en liten 10-åring i Grong i Nord-Trøndelag og hoppet opp og ned til Born in the USA og Dancing in the Dark og helt tatt. Så, og jeg syntes han var grisetøff. Og alt ved han var tøft. Det var jo... Det skjedde noe med meg da. Og for meg er jo å høre på Born in the USA-plata er jo en sånn nostalgitripp, ikke sant? Sånn som veldig mye annen musikk fra den tida der, 80-tallet. Men det er en annen Bruce Springsteen enn det Bruce Springsteen man kanskje blir kjent med etter hvert, når man vokser opp, og skjønner at det her er en... Unnskyld, jeg måtte bare gi en liten drap. Det er så dårlig radio. Ja, han er en helt annen artist enn den der... Det som virker som en sånn fest, og Born in the USA-låta er jo ikke en fest. Det er jo en ren... Det er en... ramsalt kritikk av USA sin altså behandling av soldater som kom fra Vietnam og helt tatt. Og så bruker det seg som en sånn woohoo! America! America! Woo! Fuck yeah! Og det er herlig altså at du kan skrive sånne sanger som virkelig tvister på hjernen til folk. Altså at du får folk til å synge noe som handler om kritikk av det her fedrelandet jeg er så glad i. Og her er en ekte patriot. Bruce Springsteen er en ekte patriot, sånn som han bør være patriot. Han ønsker det beste for landet sitt, han ønsker at det skal gå fremover. Og jeg er ikke bare, hu-hu, vi er best. Det er ikke patriotisme. Det er noen nazister og sånn som, og fascister som skulle ha tatt seg en liten tankepause på det, men de kan kanskje tenke på noen flere ting også. Ah, ok, jeg roter meg bort. Og så kom jo Tunnel of Love, husker jeg, i 1988, og det var jo sånn voksen Bruce Springsteen, med sånn kjærlighet og litt sånn neppe og bakpå. Det var ikke helt greia for meg, men jeg likte det også litt rann. Og så falt jeg av Bruce Springsteen, synes det var ganske kjedelig, voksne greier. Og så gjenoppdaget jeg en litt sånn gammel Bruce Springsteen, og så, som for meg nå er Bruce Springsteen, det her, det som nå man ser i konserten, det her bejublet det store lydbildet med E Street Band bak der, og det spilles konserter i 3-4 timer, og det løftes opp, og jeg hørte The River for første gang sånn ordentlig, og tenkte, å faen, det er en ganske sterk sang, og så har man jo hørt den ihjel etterpå, drittlei av den, men sangen i seg selv, veldig sterk, og så mye av det andre liksom neddampet greien hans, og men for meg er Bruce Springsteen den der energibunten som bare får alle med, og som synger om viktige ting, som har fokus på låtskriving, som har fokus på gjør ting skikkelig, være en ordentlig mann, være en ordentlig menneske, gjøre noe for andre folk, og det gjør han gjennom musikken han lager, han fremfører, og hvordan han er. Og det er bare å ta et blikk på konsertklipp av hvordan han er, så skjønner jeg at yes, the man is all in. Og han er like gammel som frillene mine, også. Og han er still going strong. Ok, pappa er ikke med oss lenger, men det er liksom going strong, han kjører ut som han er 40. Fortsatt. Ja. Det er helt sykt. Jeg har sånn stor beundring for mannen, uten at jeg har noe, og artisten, uten at jeg har noe kjennskap, og har noe store kunnskaper, og er en sånn kjempefan i den forstand. Men artisten Bruce Springsteen hyller jeg for den mannen og den artisten jeg. Ok, det var min lange rant, kunnskapsløse rant. Det er så godt du tar ansvar og tar med, Frode, for det at det ville vært meningsløst å prate om artister på S, der vi ekskluderer de vi har snakket mye om før, uten å ha med Bruce Springsteen, for vi har ikke snakket mye om den før, og han er jo en av verdens desidert største artister gjennom tidene, det er ikke noe å snakke om, og han er fantastisk flink. Jeg er jo heller ingen stor fan, som folk der ute vet, men det går ikke an å mislike. Hvis noen setter på Bruce Springsteen, så løper jeg ikke og skruer av eller brekker meg. Det er jo god lyd. Ja, du kan ikke krangle med kvaliteten, liksom. Nei, det er helt umulig. Men som du sier, for jeg skulle fortelle en liten anekdote om The River. For jeg var på førstegangstjeneste på Ørlange flystripe på Brekstad, ute på Fosenhalvøya. Og der var jeg hele tjenesten, men vi hadde også da rekrutskolen der, og da var vi 6 stykker på rommet. Da var det meg og 5 til da, selvfølgelig, det blir 6. Og der var det en fra Steinkjær, jeg husker søren ikke navnet på han. Steinkjær. Ja, Steinkjær. Og han
Vi er vel sånn at det var jo brent CD, selvfølgelig, men det var ikke så langt unna kassett i 98, altså, bare det sagt. Men han hadde da en sånn CD som han måtte spille hver kveld han skulle legge seg, for dette var før, så den sto på så alle hørte det. Og der var jo faen meg The River, så jeg sovna jo nesten hver dag i 2 måneder. Til The River. Så jeg er helt enig med deg, Frode. Låta er jo kanonsterk. Den er kanonbra, og han har vel, Bruce Springsteen har vel selv sagt at det er en av grunnpillarene i plata The River, men likevel, jeg har den helt opp i spiserørsla der. Ja, det har jeg også, skjønner du. Og han fra Steinkjær, han er for øvrig den første og eneste i mitt liv som jeg har hørt omtale Q-tips som toppspinny. Kan noen sende meg toppspinny? Vi satt der, og så skulle vi rense AG-en. Hva sier du for noe? Jeg har toppspinny. Vi vet ikke. Toppspinny! Jeg vet ikke. Nei, så hvis noen der ute er fra Steinkjær-traktene og kan forklare meg hvorfor i pokkersnes dette toppspinny, eller toppspinny, jeg vet ikke. Men det er det mest tullet jeg har hørt. Men The River... The River, Topspinny, Steinkjær og Bruce Springsteen i en herlig forbrødring på Brekstad, Ørlandet flystasjon. Ja, der er det flott, for å si det sånn. Oi. Da får jeg si som Shakira, luckily my breasts are small and humble, so we don't confuse them with mountains. Det er jo Brekstad sitt slagord, det tror jeg. Er det sant? Ja. Herregud. Det er jo den sangen. Hello, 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 da. Whenever, wherever. Jeg har aldri hørt på tekstet til Shakira, så sagt. Men jeg blir jo ikke overrasket heller. Altså, vi burde ha en episode med de dårligste tekstene som finnes. Det har vært litt gøy. Ja. Vi har jo hatt musikken som spilles i helvete. Så, ja, ok. Har vi noe mer å si om Bruce Springsteen? Det er sikkert så masse mer man skulle ha sagt, men han måtte jo bare med. Jeg tenker hver ting vi sier om han blir feil, fordi ja. At siden ikke vi er noe proffe, så da blir det bare kommentarfelt. Og la oss nå, vi er ikke noen eksperter på restene vi snakker om heller, men Bruce Springsteen er så kjent. Det er skrevet så mye om han, det er så mange store fans, at vi kan i hvert fall ikke gjøre det rettferdig på noen vis. Det er lettere å komme unna med noen faktafeil om snøskred enn om Bruce Springsteen. Ja, definitivt. Å komme noen anekdoter om at man er Facebook-venn med noen, det er også, ja. Kult da. Fint for deg. Si. Nummer 1. Og da skal vi til Torleif Bjella Stein. For han står på S, som alle vet. Kontroversielt! Dere skjønner det at når vi skulle ha den første sånn bokstavepisoden, så fikk jeg grine i meg til at jeg kunne ha med Ben Harper på B, og etter det så har jeg tatt både fornavn og etternavn. Og det er vi begge enige om at det er veldig kontroversielt. Fordi at The Ben Harper Group du tenker på. Ja, for i min platesamling så står jo også Stein Torleif Bjella på B, selvfølgelig, men navnet hans, altså artist som startet på S, det startet på S, det er jo Stein Torleif Bjella. Du vil jo aldri bli tatt på alvor av musikk-kredhua ute der, når du kommer rasende med Stein Torleif Bjella på S. Etter at jeg... innrømte at Nickelback er noe jeg kan høre på, ja, så har jeg vel, det er jo ikke, jeg har ikke noe mer å tape, Frode. Men hvor var Bjella med på B da? Nei, jeg sparte den til S. Ok, let's go. Jeg har jo snakket en del om visemusikk generelt og norske visesangere som jeg er veldig glad i, og da har jo Bjella blitt nevnt, men jeg har jo aldri egentlig gått inn og hyllet artisten Stein Torleif Bjella med en liten sånn 4 minutters, så vidt jeg kan huske i hvert fall, men jeg har så dårlig hukommelse at det kan godt den er gjort, men da fortjener dere å høre det på nytt. For Bjella får en deilig skjeggebass fra Øvre Ål vi har å snakke om. Altså, dialekta, den lune framtoninga, den der, altså, du, han er en sånn ekte
ekte fjellbygdegutt. Altså, han blir ikke satt ut av noen ting, kan jeg, jeg kjenner det ikke, men jeg kan ikke se for meg at det er noe som helst som, som får han ut av fatning. Hva gjør du med høgla dere? Ja, han er altså så lugn og fin og neddempa, synger på dialekta si, om kjærleiken, om naturen, om bygda, om livet, om oppturer og nedturer. Psykisk kan du være selv. Det er jo så fantastisk vakkert. Det er jo en så manneforelskelse for meg, Stein Torleif Bjella. Han er jo en, på godt norsk, singer-songwriter, eller sanger-låtskriver. Begynte jo de første albumene. Han har gitt ut 2, 4, 6, 7 av de, kanskje. Ja. Begynte jo på i 2009, det er vel med Heidersmen. Og da var det jo nesten bare kassegitar og han, og så har det jo blitt litt mer arrangementer, men det er jo fortsatt helt, helt, helt neddempa. Har jo med seg etter hvert et jækla stjernelag, både på plate og live da. Kenneth Kapstad, Spider God, Motorpsycho, geniale trommisen sitter jo bak der, og tror meg ikke så hardt og så mye som med de andre bandene, men er jo så stødig som Dan Arang. David Wallumrød på piano har han jo fått med seg nå. Geir Sundstøl, denne litt sånn multi-instrumentalisten som bare flyr rundt og er helt konge. Altså, det er jo topp av lag, og det forteller jo litt om Stein Torleif Bjella sin standing også, internt. Og han har jo vært med også for eksempel P og Slekta. han var med på debutalbumet sist. Var du med? Ja, på den ene låta der. Så han har en... Det er noe så vakkert. Nå vet jo dere som har hørt på oss mye at jeg elsker jo mannfolk, og kvinner for den saks skyld, men mannfolk som sitter med en gitar og synger om livet, og gjerne i den litt sånn melankolske, sakte vendingene. Jeg kan jo, hjertet mitt smelter jo, jeg kan sitte og gråte litt, ta en god øl, høre på dette. Og når Stein Torleif Bjella synger «Kan jeg få vegrett hjem til deg? Du skal få bruksrett på hele meg», da tenker jeg, er det mulig å skrive så vakkert om kjærlighet på et, jeg kaller det byråkratspråk, for det er jo rett fra jordlova at du skal ha både bruksrett og veirett. Men det er så jordnært, så neppå, så deilig, så melodiøst. Han synger så vakkert i all sin sangstemme, så synger han altså utrolig vakkert, og jeg kan ikke uttrykke nok dere hvor mye jeg liker Stein Torleif Bjella, og hele katalogen fra A til Å er et mesterverk, og dere kommer til å høre mer om en rundt nyttårstider, for da skal vi snakke om årets beste album, og ja da, han har kommet med album i år, og det er brillefint. Jeg tror vi lar det ligge der, ja, før jeg begynner å enten gråte eller gyte, en av to. Du legger fra deg Bjella der. Ja. Stein Torleif Bjella er jo altså det med lunheten, det er det første som slår meg med Stein Torleif Bjella. Altså, alt ved han er lunt. Stemmen, musikken, mannen, stemninga, alt. Virker som han har full kontroll. Det har han ikke. Det har han vel innrømt selv også. Men Det er noe med, du føler deg så trygg i det universet hans, der han, nå skal jeg synge til deg og spille litt for deg. Nå skal du få bli med meg inn i det universet jeg har laget meg, og som er jo vår virkelighet, men litt på siden på det vis. Sånn som de beste tekstforfatterne gjør det. Nå skal det sies at jeg er jo ikke noe stor Stein Torleif Bjella-fan, for at jeg er jo en mann som ikke er så glad i menn med gitar og kvinner med gitar som synger om livet. Jeg synes jeg er litt kjedelig, egentlig. Men hvis jeg skal dra fram noen som jeg kunne tenkt, ja, det her er en av de bedre, så må det være Stein Torleif Bjella. Og jeg liker å høre på han. Jeg liker å høre noen snakke. Jeg liker tekstene hans, når jeg hører tekstene hans. Så det er jo noe der. Og når det når inn til meg, så må det jo være noe mer. Og jeg er jo, det her handler jo bare om interesse. Jeg vet jo hvor bra han er. Jeg hører jo hvor bra han er. Jeg skal ikke late som noen annen. Det blir litt sånn som med Bruce Springsteen da. Jeg vet jo hvor bra han er. Jeg kan like mange av låtene hans, sammen med Stein Torleif Bjella. Jeg blir liksom ikke investert i det. Men herregud, han kjenner hvor bra det er. Og... Ja, det er ikke uten grunn at han er en av de mest kritikerroste artisterne vi har.
Og det synes, jeg hørte den her på 9-timen i forrige helg, eller helga noe som var, jeg husker ikke, da han snakket litt om livet og sånn. Og det er jo, han har jo liksom romstert litt mer i musikken sin siden 20 årene der, men så plutselig, gjør jeg litt ordentlig, altså. Ja, du gjorde det ganske ordentlig, du. Ja. Det kan jeg si. Og det er jo bare for dere som husker det, et legendarisk klipp på YouTube, som ikke er Stein Torleif Bjella, men som likevel er Stein Torleif Bjella, da hun i forbindelse med noe spillemannsprisutdeling i 2012 eller 2014 eller noe, er helt ny TV2-reporter som skulle intervjue live derfra, ikke sant? Og var, han var ganske ny, kjente ikke en folk, og der sto Øystein Greni fra Big Bang, med da litt skjegg og langt hår og caps, og sammen med Lars Vevler, og så introduserte hun, ja, Lars Vevler, du er nominert, bla bla bla, ja, det synes jeg er veldig trevlig, og du, Stein Torleif Bjella, du er... du også, og det anbefaler alle å gå inn og søke opp på YouTube. Det er så gøy, for da sier Øystein Greni, ja, jeg, Stein Torleif Bjella, jeg sitter nå oppe i fjellheimen der. Jeg synes det er fint at folk i Oslo kjenner til hva jeg driver på med. Så han går inn i rollen som Stein Torleif Bjella. Åh, i sin greie. Ja, det er vakkert, det er vakkert, det er vakkert. Åh, så flott. Ja, så Stein Torleif Bjella, jeg skal for øvrig, nå sniker jeg inn at jeg skal på konsert om to dager med en annen, i hvert fall tidligere skjeggebass med gitar, Torgeir Valdemar. Så jeg gleder meg som en liten unge. Det er litt sånn same, same, but different, da, må jeg si. Men det er mann med gitar, ja, ja. Og Lars Berg Holtan er like love. Ja, det er jo liksom, jeg skulle ønske jeg var artist og kunne spille selv. Men jeg tar bare noen som ligner på meg selv, som gjør det. Det er helt rett. Da må jeg bare si ditt alter ego. In wishing. Psykologen ville jo sagt det til meg. Du velger deg ut, altså folk som ligner på deg selv, fordi du har aldri blitt sånn selv. Og nå sitter du der og er en litt sånn, du får lov å snakke litt om musikk, men du får aldri lov å spille musikk, derfor så oppsøker du de. Å fy søder, altså. Fy fela. Ja, hvis du vil snakke mer om det, så bare har vi en podcast vi kan ta. Som heter Lars og Frode, snakker om alt mulig annet enn musikk. Ja. Det har vi har ikke det, men det kan jeg gjøre til å lage. Du, da må jeg dra min førsteplass, da, og jeg skal ikke snakke for mye om det. Og vi skal jo, som vanlig, en helt annen retning. Vi skal et helt annet land. Vi skal litt lenger tilbake i tid. Vi skal i hvert fall en helt annen retning i sonisk angrep på trommehinder, sanser og liv. Vi skal til Slayer. Altså, jeg kan ikke snakke om artister på S uten å nevne Slayer. Og jeg har jo så vidt vært innom dem for ikke så lenge siden. Jeg husker ikke i farta hvilken episode det var, men det er ikke så lenge siden vi snakket om dem. Slayer da, startet i 1981 i Huntington Park i California. Det er jo et band da, som har definert på en måte grensene for ekstremmetall, og ikke minst thrash metal, som de er en av de fire store bandene i thrash metal, sammen med Metallica, Megadeth og Anthrax. 80-tallet i Bay Area er jo legendarisk for nettopp thrash metal. Og nå har jeg ikke hørt så veldig mye på tidlig Slayer, men de var jo litt mer i kledse, litt mer dandy og litt mer hair metal-aktig til å begynne med der. Men så tok de og begynte å dykke ned i krig og faenskap og menneske ondskap og helt tatt det som virkelig, virkelig er mørkt. Og så, altså, de gjør noe med sansene når de setter i gang der, altså. Det er jo bare byen på Angel of Death, og så vet du hva Slayer er for noe. Det er brutalt. Det er så hardt, og det er så hissig, men det er alt det som er det beste med den mer ekstreme delen av metallen, synes jeg. For det er ren renselse. Det er katarsis. Det er ut med faenskapen. Det er hør på faenskap. Og så bare rinner det av det. I motsetning til Metallica da. Fordi at jeg har lyst til å bare... Fordi at Metallica og
Slayer er jo de to store, vil jeg jo si. Megadeth kommer raskt inn på tredjeplass der. Ganske ujevne greier han David Mustaine har hørt på med. Sinnssykt bra tidvis. Ganske forskjellig ellers. Anthrax er jo lillebror der, som er litt sånn pussig at de er fortsatt regnes, men det er jo for at de på den tida var en av de store. Ganske ujevnt band det også, for å si det mildt. Men Metallica og Megadeth, de to store i thrash metal. Og så er jo bare Slayer som har holdt seg til thrash metal av de to bandene der. Ja. Megadeth, nei, Metallica har jo, som vi vet, kjørt helt andre løp, og så har de kommet inn igjen i en slags thrash metal nå. Men Slayer har jo ikke, finnes jo ikke lenger. Jeff Hanneman, den ene gitaristen, døde jo 2013, så fortsatte han litt med alternativ gitarist, og så hadde han en avskjedsturné i 2018, og spilte sin siste konsert i november 2019. For da tror jeg at de var, altså jeg tror kanskje spesielt vokalisten og bassisten Tom Araya var ganske lei av å spille konserter. Jeg tror det lå noe der også. Så var han ferdig. Metallica slutter jo ikke, de bare fortsetter som et tog. Gitt ut plate i år, og det er jo ikke dårlig, det er bare jevnt på der. Jeg har hørt de fleste platene de Slayer også, siden 1986, og det nivået de har holdt seg på, kvalitetsmessig, skyhøyt. De gjør som de, det de kan best. Varierer veldig lite fra formelen, litt sånn som AC/DC, kan du si, og bare gjør det, og Iron Maiden, og gjør det, bare som en god håndverker, så bare, hvordan kan vi gjøre litt bedre? Skru til, litt. Og det er sånn, den der kvalitet, altså den søkende til kvalitet, og bare gjør ting skikkelig, skikkelig bra, det du kan godt, sånn som Rosenborg var på sitt beste, det var liksom godfoten, og du skal gjøre det der, for at det der er du best på, Roar Strand, du springer mest mulig, det er du best på, da fortsetter du med det. Sånn var Slayer, for å dra en fotballreferanse. Slayer, et av de sjølsagt, et av de største metallbandene gjennom tiden, det topp 5 minst, men også et av de beste bandene gjennom alle tider, det vil jeg påstå. Og så er det sjølsagt, her er det smak og behag, men liker du litt en Slayer-låt, da kan du like mye forskjellig, vil jeg si. Da har du muligheter for å like mye annet, og det er ja, jeg skal ikke, vi tror ikke si noe mer. Jeg sa jo mye mer enn jeg tenkte egentlig om Slayer. Hvis du tar den samlet katalogen, Frode, setter du egentlig Slayer litt over Metallica nå? Siden Metallica susa litt mye innimellom? Den er vanskelig, altså. Det er vanskelig. Du trenger ikke å svare. Jeg vil jo si da at de 5 første albumene til Metallica er jo det beste som er gjort. Og så der kriger alle de 5 albumene kriger om det beste som er gjort innen metal i hvert fall. Ja. Der er Slayer inne med et par, kanskje, men sånn over tid definitivt det beste bandet, men ikke sånn det mest av det som var best. Så de er en Roar Strand, de er ikke en Harald Martin Brattbakk som bare smekka en masse mål. Roarstrøm bare var der. Men jeg har jo ikke sånn kjempe like, ikke nærheten av samme forhold som deg, men det går jo ikke an å ha levd et liv i rockens tjeneste uten å ha hørt Rain in Blood fra ende til annen, for å si det på den måten. Og det er jo steikebra, det er jo drita bra. Og jeg liker jo det, de bandene som gjør noe bra, og så bare holder i seg til det, som du sier. Det er noe elskverdig over det, for du... Akkurat som en snekker. Ja, nå har jeg snekkere... Nei, faen, jeg skulle ikke prøve å snekkere huset litt annerledes, gutter. Begynne med taket henne av gangen, hadde ikke vært kult. Nei, begynn med, ta grunnmuren, sett opp veggene, få det på, gjør som du alltid har gjort, da gjør du det jævlig bra, for hvis du først er et Ternika 6-band, så kan du bare fortsette med det, kan du ikke det? Jo, så lenge du ikke gir slipp på standardene dine. Du har standarder, hold på standardene dine, da er du der. Ja. Det er når du begynner å late sånn, ja, men jeg kan det så godt at det her blir bra, vet du. Nei. Pusher seg selv, ja. Men du vet at du skal ligge på det nivået.
Og ta, juster litt rann, men ikke snu opp ned på det, men skru litt mer der, eller litt mindre. Nei, jeg liker det kjempegodt, og du nevnte jo Maiden og AC/DC, og jeg kan jo ta et par norske, Dogs og Backstreet Girls, har jo aldri avviket fra formelen i det hele tatt, for det er ikke nødvendig, for å finne sin formel, hold deg der. Ja, ja. Det er ternekast 5 og 6 hver gang, det er ikke noe å snakke om. Jeg tror folk som begynner å altså, utvikle, og så, sånn, de har bare, de kjeder seg i det de holder på med, og da er det kanskje ikke bra nok da. Jeg vet ikke. Det er ikke de 2000-tallsplatene til Pearl Jam da de begynte med liksom voksen rock, jeg husker best, for å si sånt. Det er ikke det. Og så må vi jo igjen dra fram Judgment Night-albumet med Disorder sammen med Ice-T der. Det er jo en av de beste rap-metal-låtene ever. Helt elvild. Helt elvild. Det er egentlig kan du begynne der. Gå inn på Judgment Night soundtracket. Gå ned til spor nummer 5, Disorder med Slayer og Ice-T. En sang delt i to, og som er så hardt og brutalt og sint at det skremmer i hvert fall svigermor og bestemor og tante og niesene dine. Du, Lars, da er vi ferdig. Men vi må minne om at fredag 13. oktober klokka 8 så skal vi livepodde vår neste episode. Det er jo om 16 dager når vi spiller den her. Nå ble jeg litt nervøs. Ja. Jeg ble litt nervøs når jeg begynte å se det nå. Og senere høst så skal vi ha vår første gjest på podcasten. og så tenker folk, ja, men det er safe her, jeg vil mene de kjenner. Nei, vi skal ikke ha noe safe folk vi kjenner, nei. Folk vi aldri har møtt. Ja. Så det blir spennende, det er bare å glede seg. Det tror jeg blir helt konung. Og så må vi, jeg var litt sent ut med å legge ut på Facebook og Instagram der med at vi skal spille inn episoden der. Så, vi må se hva folk har skrevet på artister på S på Facebook der. For det har ikke kommet noe på Instagram, ser det ut som. Der har Erik LS skrevet SNFU og Skumdum. Vet ikke. SNFU? Det skjønte jeg ikke helt. Åsmund Rønnjom Isaksen skriver Seimen, Smashing Pumpkins, Stone Roses, Stein Torleif Bjella, Sankt Thomas, ja, Paul Simon, Kristian Køpang, jeg nevner jo Shadé, det er godt forslag. Ja! Oi, nå klikket jeg meg bort, det var ikke meningen. Hvor var det av det? Oi, ja, det er typisk. Jeg var litt lealøs på fingeren der, triggerfingeren. Kjempespennende podcast. Så har jeg jo vår førnemte Erlend Klevirås har jo vært inne og skriver vet at Lars vil at jeg skal begrense meg men jeg hverken kan, gidder eller vil. Deilig kåring altså og da nevner han i fleng Steve Earle, Sheryl Crow Stone Temple Pilots, Stereophonics Sivert Høyheim Lars på S. Springsteen Bruce. Ja, han leker andre veien han. The Specials, The Strokes, The Shins, Suede, Ron Sexsmith, Mike Scott, Lars Lillo Stenberg, Stein Torleif Bjella. Han tenker også sånn som det er for at han satt Springsteen først og så Bruce. Og Stone Roses. Det er fordi at vi på denne episoden om B, da var vi veldig tydelige på at det var lov med både for- og etternavn, og det har hengt med som oss vår lille spesial. Og som jeg sier, jeg kom til å tenke på det i det du sa det, Frode, at nå skal vi både ha livepod og ha gjester, rett etter at vi har rentet litt om at band som forandrer seg, kjeder seg, så tenkte jeg... Men det er ikke fordi vi kjeder oss, men fordi vi har egentlig alltid hatt lyst til å ha gjester, men vi har ikke helt tort, fordi at vi, det er jo... litt mer styr, men nå tar vi endelig spranget ut, nå skal vi debutere. Ja, og det er jo, og vi vet også, kjemien blir annerledes, vi setter noe bedre og ranter, nå plutselig må vi være seriøse. Nei, det skal vi ikke. Men det er jo en stakkars person, skal jo komme inn i det greia her mett inni. Men vi skal være greie, sånn som vi alltid er, og jeg regner med at det blir kjempeartig. Jeg vet ikke når det blir ennå. En liten, jeg måtte jo gå rett inn på Tidal og se SNFU, og den mest populære låta på Tidal, det er, og dette må jeg jo sjekke ut, den heter Better Than Eddie Vedder. Så jeg er nødt til å høre på SNFU, aldri hørt om de før, gleder meg som en unge. Herlig. Ok, da er vi ved slutten. Nye episoder kommer andre hver søndag. Du finner oss på Facebook og Instagram, @LarsogFrode, eller hjemmesiden vår, larsogfrode.no. Du kan se episoderne på YouTube, og du kan se oss videoen her på Spotify, hvis du bruker Spotify.
Og så minner jeg om at spillelistene av dagens artister legger vi under beskrivelsen på episoden. Så da høres vi live neste gang, Lars. Vi høres live neste gang, Frode.